Hallo? Kommer du så? Ja, greit da. Vi snakkes. Hun kommer snart, så vi kan bare begynne å gå. Ja, ok. Du, Agnes? Hva var egentlig den historien om hun jenter som bødde i det huset, eller hva det var? Kort fortalt, så sier ryktene at det bodde en dame der med datteren sin, som hun knivstakk fordi hun mente hun hadde noe ondt i seg. Og de sier at nå går datteren hjem i huset. Og det er der den boka kom inn? Vi begynte å lure på om du hele tatt kom. Siden vi vet, du ikke helt tror på disse greiene. Ja, noen må jo passe på dere. Jeg fant ikke den boka med en gang, så det er derfor jeg disse inn. Og vi kan jo ikke tilkalle spøkelser uten den mystiske hekseboka. Santa, Spiritus, Eme, Apatos, Celeste. Det var jo da jeg sa det ingenting som skjer. Shh. Si det igjen, Agnes. Santa, Spiritus, Eme, Apatos, Celeste. Åh, det var jo bare vinden. Jeg tror ikke dette funket. No shit, hva var det jeg sa? Hallo? Hun er jo enda offline. Hun pleier jo aldri å være der. Hvem? Line, har du snakket med henne i det siste? Jeg har prøvd å ringe henne et par ganger. Slukket telefonen. Går det bra med deg?